Jeg vil kaste hele styret. Jeg synes det ledelsen har gjort skammelig. I utgangspunktet må alle gå av, så får vi se om det nåde for noen av dem, sier Knut Bjørklund til VG. Han styreleder i Troms idrettskrets. Fredag tok Bjørklund initiativ til et opprop for et ekstraordinært idrettsting i Bergen i mai. Styreleder Kirsten Borge i Aust-Agder idrettskrets bekrefter overfor VG at det vil vurdere forslaget. Jeg ikke fremmed for det Knut foreslår. Det vil være lurt å avholde et ekstraordinært idrettsting slik situasjonen nå. Da kan vi få vite mer. Flesteparten av oss som sitter rundt omkring i kretsene vet ikke mer enn det som kommer frem i media, sier Borge til VG. Les også, ekspresident Pelle sjokkert over NIF-toppenes pengebruk. Presset, dette det sittende idrettsstyret i NIF. Fra Venstre, idrettspresident Tomtvedt, Marit Roland Udnæs, Oddvar Johan Jensen, Buri Ramtoft, Sigbjørn Jonsen, Marcella Bustos, Jorodd Asphjell, Vibeke Sørensen, Sondre Sanne Gullorg og Kjartan Haugen. Foto, NTB Scanpix. Samtidig opplyser kulturminister Linda Hofstad Helleland til VG at hun har mottatt mange meldinger fra personer som ber henne om å ta grep overfor den sittende ledelsen i Norges idrettsforbund. Svaret hennes at idrettens egne medlemmer må avgjøre ledernes skjebne. Det ikke opp til meg å mene noe om nytt idrettsting eller om styret skal stille plassene sine til disposisjon. Det må det tillitsvalgte i kretser og særforbund ta stilling til på vegne av sine medlemmer. Jeg mottar svært mange henvendelser om å gripe inn, men det som henvender seg må kontakte sine tillitsvalgte som rette adressater, sier Helleland til VG. Les også, NIF-styremedlem, tilliten til ledelsen særdeles tynnslitt. Petter Nordstrøm styreleder i Hedmark idrettskrets. Han forteller at det vil behandle temaet om mistillit internt. Prinsipielt liker jeg ikke å ta stilling til mistillit gjennom pressen. Men antagelig den riktige veien å gå, hvis Idretts-Norge mener det riktig å fremme et mistillitsforslag, og innkalle til et ekstraordinært ting. Det spørsmålet har ikke vårt styre behandlet enda, slik at vi ikke kan uttrykke det ene eller det andre foreløpig, sier Nordstrøm til VG. Hvilke tanker gjør du deg om det som har kommet frem gjennom innsynet i NIFs pengebruk? Jeg så undersøkelsen hvor 70% syns tilliten og ryktet til NIF frynsete. Det kan jeg forstå med bakgrunn i det som fremlagt. Det jeg reagerer på, at det kommer stadig nye ting. Det bølge på bølge med situasjoner som vi ikke var klar over. Kan det liksom aldri ta slutt? Nå håper jeg at det verste over, men jeg kan forstå grasrota som begynner å få mistillit. Denne bruken av penger og manglende vurderingsevne gjør noe med folk flest. Det står ikke i stil til idrettens verdier. Samtidig det et fåtal personer som har stått bak dette. Det ikke representativt for Idretts-Norge, sier Hedmarkslederen. VG-kommentator Leif Welhaven, idretten trenger ny ledelse. I Møre og Romsdal sitter Kåre Sæter med samme verv. Hans umiddelbare tanke at det må ryddes opp. Hvordan man gjør det organisatorisk best, jeg ikke sikker på, sier Sæter til VG.